Norvald og Hermetikken har jeg jo startet sammen med Silje Hannesand, som min kjæreste og samboer. Ja. Så vi deler både privatliv og arbeidsliv, så det er jo godt å ha noen å dele det med. Ja. Så hun har en stor del av æren for at både Norvald har blitt sånn som det har blitt, og at Hermetikken har blitt sånn som det har blitt. Og det har jo også for så vidt alle de folkene som man kan se bak her, og som er nede på Norvald, og som står på og jobber hver dag, og gjør at de som kommer på besøk til oss føler seg velkommen, at de får det de har drømt om og har lyst på, og kanskje litt til. Ja. Og at de går mett og blir og fornøyd og glad. Så. Jeg liker veldig godt vin, jeg liker veldig godt mat, jeg liker spesielt godt det med servicegjester. Og det er på en måte å skape møteplasser og opplevelser der folk trives og har det godt. Ideen var at vi hadde etter covid så hadde vi litt Silje og meg var med å drive restaurant like vegg i vegg, som vi også var partner i en stund, som heter Matmagasinet, så veldig bra. Og så startet vi Norvald, og så fant vi ut at vi hadde egentlig lyst til å gjøre mer restaurant på egen hånd, så vi avsluttet samarbeidet med Matmagasinet, og holdt på med Norvald, og Norvald var veldig gøy. Det var rett etter pandemien, og folk endelig fikk lov til å komme ut igjen, og det er på en måte å skape en plass der det handler om vin. Det handler egentlig bare om vin. 97% av omsetningen på Norvald er vin. Ja. Og så er det litt alkoholfritt, litt spekemat og ost, og et par øl og en annen gin tonic. Ja. Men ellers er det vin. Ja. Men det er på en måte å skape en vinbar der et godt vinutvalg og høy vinkompetanse er på en måte rammeverket, men det å få folk til å føle seg velkommen og inkludert og føle seg godt, er på en måte det som er kanskje det viktigste da. Ja. Selv om det handler mye om at det som slås på kassen er jo vin. Ja. Men det som på en måte vi håper folk sitter igjen med er jo gode opplevelser. På mange måter da. Så det var jo veldig fint. Og så hadde vi jo god kjennskap til dette huset her, siden vi hadde jo jobbet i det. Og her som vi sitter nå, så var det 2 møter. Og så tenkte vi at her kunne vi jo ha en vinbar. Jeg trodde det er for lite for en restaurant. Så begynte vi å jobbe med den ideen om å skape en vinmøteplass til. Og så er vi jo veldig glad i restauranter, og meg og Silje møttes når vi jobbet sammen på en restaurant. Det er sånn som man gjerne gjør. Og så fikk vi med oss da Stu, som er kjøkkensjefen vår i dag. Og han kom jo fra en bakgrunn med masse erfaring fra flere av verdens beste restauranter. Og en veldig matkompetanse. Og hadde jo lyst til å gjøre noe mer enn å lage snacks til en vinbar. Men ideen var at vi skulle da starte her. Og så skulle vi få dette i gang, og så skulle vi finne en plass og lage en fine dining-restaurant. Men, og så ser det jo, dette var det vi hadde. Ja. Dette var alt. Og vi satt jo under kjøkken fra starten av, som er bare en sånn frontkjøkken. Ja. Og så tenkte vi får se hvordan det går. Og til snacks og sånn var det super. Men så etter hvert så vi gikk i gang, så vi at her kan vi jo faktisk lage en restaurant. Vi tror det er stort nok, det egner seg godt. Så fikk vi litt kjøkkenplass bak, vi fikk leid litt mer lokaler bak i. Og så begynte vi da på høsten da, i 23, å snakke om at vi skulle gjøre dette. Vi hadde noen eventer, så tenkte vi må jo prøve å skape noe. Så da laget vi en fine dining pop-up-restaurant, og kjente jo veldig fort på kjemien med Stu, og den profesjonaliteten og den arbeidsholdningen som han har, at dette kan bli veldig bra. Så vi da på en måte begynte å gå i gang, så hadde vi dette i bakhodet, så hadde vi noen eventer der vi på en måte hadde en større meny, og akkurat en lørdag, klokken 2, vi åpnet klokken 2 på lørdagen, hadde vi åpnet klokken 1, for vi hadde en gjeng med foodies her, der vi hadde laget en stor meny, sånn som vi har i dag. Så begynte klokken 1, så de var 15 mann og satt her, og så var det helt tomt egentlig, og klokken 2 når vi åpnet, så tok de døren, så kom det inn en engelsk kar, og lurte på om han kunne få spise. Og det var på en måte, da hadde vi hadde ikke nettside. Nei. Vi hadde ikke et bookingsystem. Vi hadde ikke endret næringskode i hele tatt, men vi hadde jo begynt på den prosessen, og tenkte at vi skulle føle oss litt frem, og besluttet at vi i grunnen skulle gjøre det. Men vi hadde ikke kommet så langt at vi hadde gjort det. Nei. Så da hadde vi snacks, pluss at vi hadde begynt med en 4-retter. Og så hadde disse her da en 14-retter som satt her, og det var god stemning og alle mulige ting. Og så satt han seg ned, og så visste ikke at han var fra Michelin-guiden.
Men vi vet det etterpå, fordi at han var den eneste som var her den dagen, og den retten som vi hadde på menyen, hørte til den dagen. Og så det at når de da 1. desember la ut på sin X-konto, altså det som var Twitter, at Stunning Wild Halibut, at hermetikken, vi hadde begynt å skifte navn fra hermetikken vinbar til vinbar og vinbistro, litt sånn forsiktig. At det stod et bilde der da, og der de skrøt av noen som ikke var i guiden. Så de skrøt av noen, så prøvde de å se litt og skryte. Det mange folk som de ikke har nevnt, og det gjør de egentlig ikke. Og så kom Stavanger Aftenblad her, og hadde en anmeldelse av oss i januar, og da hadde vi jo enda litt mer meny, da hadde vi begynt med den store menyen. Og så var det veldig bra. Og så fikk vi da en mail fra Michelin-guiden, at de hadde lyst til å inkludere oss i guiden, og det var også i februar, eller i slutten av januar. Og det Stavanger Aftenblad, da skjedde det mye med bookingen. Og vi hadde jo på en måte en tilhengerskare av bloggere rundt i Norge som var liksom, så det hadde jo begynt å skje litt ting, men så fikk vi da en mail fra de, og det var på mandagen, og så hadde vi igjen en engelsk mann som gjest på torsdag. Og så visste vi jo ikke noe om det da, men det var en engelsk, en single diner, som vi kaller de for disse, og det var sannsynligvis det. Så det gikk på en måte litt sånn som vi hadde planlagt, altså på en måte, og vi hadde jo ikke planlagt at vi skulle få en stjerne, men at vi visste at måten vi jobber på kjøkkenet og med gjestene på en måte, det veldig laid back her. Du sitter jo bokstavelig talt i kjøkkenet. Men at vi skulle prøve oss å bli litt bedre hver dag, og langt fremme der så hadde vi et mål om at vi skulle bli så gode at vi kunne være blant de beste restaurantene i Norge og Skandinavia. Fikk vi jo da en invitasjon i mai, et par uker før da den utdelingen. Og da dro vi bort der, og så, nei, det var jo kjempegøy. Det var nervepirrende. Jeg tror jo at i hvert fall studien ettermiddagen var relativt nervøs. For han har jobbet veldig mye med Michelin-restauranter, både på 1, 2 og 3 stjerner. Så klart, for han er jo et naturlig mål. Og det er jo maten som får stjernen. Klart at det var ikke unaturlig at han kanskje var mest nervøs av oss alle da. Det er et spørsmål vi ofte får da. Du vet, folk elsker å stille et spørsmål som der svaret gjør livet deres lettere. Ikke sant? Og så sier hvorfor så mange vinglasser? Dere har vel ikke så mange hjemme? For de ønsker jo på en måte å få rasjonalisert at de ikke trenger alle disse glassene. Fordi at de har jo ikke plass i oppvaskmaskinen, eller i skapet, og egentlig ikke har lyst til å bruke tiden, energien, og pengene sikkert på det. Men vi her, for oss er liv og lære litt sånn at vi mener at et velegnet vinglass til en gitt vintype gir en mye bedre opplevelse av den vinen. Sånn at vi lever etter det selv, og det gjør jo at vi må ha mye mer glass, og det koster oss en masse penger også, og det er jo mye. Altså på en sånn stor vinmeny her, så får du jo gjerne 9-10 viner. Så da er det jo gjerne 9-10 glass per gjest, og de skal jo vaskes. Så det blir jo litt, men vi mener det er verdt det. Vi prøver jo å overraske folk litt, men ikke for mye. For en god restaurantopplevelse er jo sånn at vi er kundestyrt. Vi vil gjerne vise hva vi kan og utfordre folk litt, men det må på en måte være vi liker å finne viner som ligner på det som folk vil ha, men som kanskje kommer fra en plass der laget av andre enn de hadde tenkt selv på forhånd. Og vi overrasker ikke for å overraske, men det er klart at hvis du bestiller kylling, og det ikke ser ut som kylling, da blir du ikke fornøyd. Det er jo bare sånn det er. Vi er kundestyrte, absolutt. I går var jeg på en veldig kjekk lansering med Kristoffer Mostø, som er en stor vinimportør, og der han snakket om 2022-årgangen i Burgund. Og når du treffer noen som er på en måte helt i verdensklasse i den nisjen da, sånn som han er, som på en måte, han vet hvem som eier alle deler av alle plassene, navnet på veien opp der, akkurat hva dag det regnet og hvor mye det regnet, og hva det betyr. Det er veldig gøy. Det er veldig inspirerende. Faktisk at hermetikken er på en måte laget ut fra inspirasjon for sånn som vi har det her. Det ideen er at det skulle være som å komme hjem til noen da, som har et kjøkken der du kan senke skuldrene og kulene og nyte det.
Så i vårt segment så vi veldig laid back. Ja. Veldig lite stiv, vi har ikke uniformer. Nei. Alle får gå i de klærne de føler seg veldig. De må være rene da. Ja. Og så har vi litt, men på en måte at vi finner ting så... Jeg liker ikke ideen. Du vet, det danske ordet for servitør tjener. Ja. Og det liksom litt sånn, tilbake i klassesamfunnet. Og vi ser oss ikke sånn, og vi ønsker ikke at de som jobber sammen med oss skal bli sett på som tjenerne til noen. Så vi ønsker på en måte å viske litt ut det klasseskillet der mellom herre og mester og tjener da. Og på en måte at man skal få lov til å ta med seg selv og sin personlighet, og sånn som en er. At vi ikke prøver å dytte alle inn i de samme uniformene, og at det skal være avslappet, og vi sitter oss gjerne ned med gjestene og prater med de, trapper de på skulderen, hvis vi føler at det, og sier, hvordan går det med deg? Ja. Slapp av, nyte. Og så det er på en måte tatt ut ifra en sånn, det er det som er på en måte ideen da. Vi har masse flotte leverandører rundt oss her nå, og vi jobber med noen som har en gård med frilandskriser. Det er der vi får noe norsk spekeskinke, som er veldig, veldig bra ute på Utstein kloster, på klostergården der, og mange andre rundt oss som er utrolig flinke, og klart det er lokalt, og det med bærekraft da. Og for oss som sagt er det liksom, jo mindre søppel vi produserer, jo bedre er vi. Og der har vi jo en stor ulempe da, siden at halvparten av omsetningen vår på hermetikken, og 97% på Norval er vin som kommer i flasker på lastebiler. Det er jo en litt sånn bærekraftsglitch i hele systemet. Så det skal bli spennende, så jeg kan vi skal takle det i fremtiden. Men det er klart det at per i dag, vinsalg og vininteressen øker i Norge. Men det med innovasjon i emballasje der, i den delen vil nok gjøre at det blir mindre tunge og lettere andre formater kanskje enn før, og det vil vi være veldig åpne for. Hilse velkommen for å være mer bærekraftige, men vin står i hjertet vårt veldig nærmt da. Og hvem vet om noen år om, kanskje det kommer noen gode norske viner. Og der er jo sider og sånn er jo på gang. Sider og sånn, så vi liker jo å bruke litt lokal sider også. Fra Ryfylke, og Hardanger da, og av og til Sogn og andre steder, men klart at det ville vært naturlig for oss å bruke Ryfylke. Silje fra Hjelmeland, familien de bor på Hjelmeland. Der er det jo masse flotte epler og en del gode produsenter, så det ville jo vært naturlig for oss å bruke de tingene. For meg er det jo det som er viktig, det som har gjort at jeg har blitt så glad i vin, det er mangfoldet. At du kan drikke vin, hver gang du drikker vin kan oppleve noe litt nytt. Bruke sansene åpent og aktivt. Og på en måte la det ta inn over seg hva det er. Det finnes mye kjekke nyanser. Og det at vi blir jo slaver av vanene våre, da, på en eller annen måte, det er veldig menneskelig. Men det er på en måte da, og hvis det er det, whatever floats your boat, holdt jeg på å si, hvis det er på en måte hvis det å ta et glass vin på en måte er avhengig av den rutinen, eller et minne, eller jeg husker jeg hadde en sånn smaking om vinglass for en del år tilbake, og så var det et par der det var masse fine vinglass, og de hadde da møttes på Kreta, eller den første ferien de hadde dratt på Kreta, og da kjøpte de noen sånne leirkrus, som de da satt for x antall år siden, og skålte de, og var forelsket, og ble gift og holdt sammen, og for de var det veldig spesielt da, så det er fint det. Og vin trenger ikke være komplisert, det handler jo egentlig om å nyte noe da, og om du ikke er så interessert da. Hvis du tar et glass vin og du senker skuldrene og slapper av, så synes jeg folk skal gjøre det som gjør at de har det bra da. Det trenger ikke være så komplisert, men det kan jo gjøre så komplisert som du har lyst til. Og du kan jo synes det er gøy at det er litt komplisert da. Synes at denne bransjen har alltid vært veldig bra for meg. Jeg trives godt. Det er klart det at jeg tror jo vi går, hvis du ser på alle som jobber skift på sykehus og i helsevesenet og i hjemmepleien, og jobber i butikk i dag, butikken åpner fra 7 til 11, sånn at det skiller mellom sånn som vi har det, og sånn som andre har det, det viskes jo litt ut. Vi har vanligvis fri på søndag og mandag, og trives godt med det, og de som jobber hos oss, de finner jo sammen på disse, og har det godt. Og så er det dette, hvis man skal etablere seg og få barn da, som er ofte utfordringen da, sant? Med barnehager og alt det greiene der. Men jeg ville sagt, vet du hva, hvis du liker folk, og liker å stå på, så kan dette være en fantastisk gøy bransje. Det er mange gode plasser.
På hermetikken er det fullt. Så beklager for det. Du, det utrolig mange gode plasser. Det er jo klart det er Adrena som er sikkert slett å få bo der heller, men, og det er jo på en måte noe som krever mye av en da. Men det er mange andre gode plasser i Stavanger. Vi har en fantastisk vegansk restaurant som heter Bellis, som er helt amazing. Der de klarer å trylle frem de mest utrolige ting. Og en av Norges beste restauranter, vil jeg sagt. Og det er 100% vegansk. Ja. Ligger helt i enden av Pedersgaten. Det er også Bravo, som er drevet av veldig flinke folk, som ligger borti der, som er veldig, veldig godt. Det er jo mye pizza da. Vi har også en veldig god pizzarestaurant, så det er Panzanella. Og der er jo mye sånn, det er mange gode steder.